Og jeg, også, jeg synes at vi er utrolig intuitive sammen. Vi har veldig god kontakt på scenen. Vi skal jo krangle og riste skikkelig i hverandre, og da hjelper det bare å like hverandre godt i utgangspunktet, da. Og så liker jeg Edvard Aubrey. Det er mørkt, det er humoristisk. Mørkt og morsomt. Ja, mørkt og morsomt. Ja, en kveld fra A til Å. Som begynner et sted, og som ender et helt annet sted. Ja. Dette er en hel aften. Ja.